Heisan, og velkommen til tips og vurderinger før denne lunsjrunden på Biri travbane. Det første løpet det starter 11.35, så du må følge med oss her på kanalen fra 11.00. Det er fransk lunsj, og det blir høy omsetning i både vinner- og plassspillet. Vi skal ta for oss tre spalter, og vi skal starte med det som kan være bankeren, Chuck Yeager. Han kommer ut i V5-4 fra spor ytterst bak bilen. Blitt strøketiden et spor. Siste seieren kom i mars måned, da med Papa Kato. Vant i tåka på Måmarken. The Baron er vel hesten som er nærmest. Sist på aksevala var nummer 8 Chuck Yeager ordentlig god, men fikk voldsom massasje i tet underveis og holdt storstilet til en god fjerdeplass. Av hesten er virkelig i form. Vi skal titte på en som vi er litt usikre på formen til, for det er en pausehest, ID Duke of Lords, men det er en utrolig flott hest å se på i banen. Dette et løp fra Jarlsberg i sommer, blir fjerde her sammen med Christian Malmin. Det er Cicero Rotege som vant på lørdag. Det er Makwa Wite som gjør opp om seieren. Fjerde her er ID Duke of Lords. Det sier litt om hvilke hester han har vært ute mot, og det er en svært spennende hest i V5-2. Det kan være dags på direkten. Følg med oss fra 11.00 og få med varming på TID Duke of Lords i V5-2. Elise Holt kommer normalt til start med hester som er veldig godt forberedt, og det gjelder sikkert også denne. I V5s tredje avdeling så synes jeg at Tie Knight er en høyaktuell hest, og i fagblader og så videre så ser det ikke ut som at han kommer til å bli noe favoritt. Jeg synes han leverte et nytt bra løp bak Frico Explosive Flory sist gang. Motstandsmessig så er det kanskje ned en liten klasse for Tie Knight, som jeg mener er høyaktuell med tanke på å vinne løpet. V5-1 starter altså klokken 11.35, og følg med oss her på kanalen, få med varminger og alt som er rundt av informasjon også fra Hestering. Lykke til med spillet.